Ok, takk skal du ha, Anniken Nyser. Vil du legge til noe? For ja, altså, jeg vil jo legge til at i håndboken så står det at også ektefellers økonomi skal kartlegges. Så jeg vil jo si at det er uriktig å si at håndboken ikke er tydelig på det. Det har den vært. Så jeg tror du har sett i feil del av håndboken. Det kan skje også for statsråder, men å si at det ikke har stått i håndboken, det er nok ikke riktig. Det har jeg da aldri sagt. Jeg har fortalt mannen min, og jeg har vært fullt klar over, at hvis han eier aksjer, så kan det gjøre meg inhabil. Men jeg mener at når vi har strengere regler for statsråder enn før, så bør det også gjelde for ektefeller. Ok, takk.